Hei! Hei! Hvem var det? Har ikke peiling. Hvis ikke du vet hvem Kim og Stian er, så er det faen meg på tide å lære det. Spill den jævla biten, motherfucker! Med hver sin glorie, jeg mal oss inn i rekken av Stian Kjenny, Prestus Trovik og nå Gulli. Jeg heter Kim, hey! Det her er min lek. Hvis jeg ber deg gå ut, går du ut, for du vet jeg bestemmer om vi er på hils. Og for å komme på den lista må du ha litt skills, så løft en pil, skål! For gutter som vi, så gode at vi kunne hatt vår egen IBC. Vi er ti tangtunge, bestått alle tester, navnene skal runge, student er blitt mester, alle ser opp, og vi blir som oss. Og nå skal alle lage film om Bardufoss. Og hvis du ikke vet det, så vet du det nå. Vi serverer skills med 4K. Ned på kne, hei! Løft armene opp, jeg vil se deres hender. Gi nå B! Bøy deg i støvet for levende legender. Ned på kne, hei! Løft armene opp, jeg vil se deres hender. Jeg sa B, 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 B. Bøy deg i støvet for levende legender. Bare se på, jeg spytter linjer som Hego. Plukker fra hverandre førsteklassinger som Lego. Har et ego som er helt på grensa. Men kokken første sa, er verdens fin influensa. Ruller i sin egen dritt på fest. Sitt og krangle om hvem som har gjort mest. Vi er en pest, disse folka fra STV. Og jeg må fortsatt takle Morten Vatten. Fingeren opp, din bedre vite. Hvis du tror du kan, så bør du vise. Her kommer et forslag fra en profet. Obligatorisk kurs i ydmykhet. Men nå er det slutt, vi er levende legender. Ja, ut i verden uten gelender. Du ser vi har jobb, er det du aldri kan bli. Her på rulleteksten, du ser oss bare gli forbi. Jaså, gutter? Dere her? Jaså? Jeg her? Ha! Her var det jammen lite saturation. Men, skal vi danse? Å, de søte gutta, å, de kjekke gutta, å, de kule gutta, å, de barske gutta, å, de sexy gutta, å, de deilige gutta, å, de smarte gutta, å, de beste gutta. Kim og Stian er de beste gutta du har sett. Og Kim og Stian er de beste gutta uansett. Å, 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 på TVF. Å, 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 på TVF. Og mot det helsa. Hysj! Vær stille, hør hva jeg forteller. Filmskolen er Hils egen fødselskjelle. Med brune nesetipper høyt opp i været. Og Norgesmesterskap i å være sære. Er Film-Norge under trange kår. Og når de kommer ut i verden vil de ha jobben vår. Dere tror TVF er et vorspiel til dere. Så dere tror jeg vil være brodas for dere. Haha! Her er en finger til alle mann. Jeg ville heller vært i Kongo med French og Moulin. Enn å gå på skole med en gjeng som kan minne om et avkomma av Aune Sand. Så ta dine trendy briller og bart. Rask med deg skrote. Ta penn og fatt og løp ned trappa. Din senge vet det. For tissen til alle der er 35 millimeter. Vi ser deres hender. Bøyen og B. Bøy deg i støvet for levende legender. Ned på kne, hei! Løft armene opp, ja vi ser deres hender. Jeg sa B, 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 B. Bøy deg i støvet for levende legender. Ned på kne, hei! Løft armene opp, ja vi ser deres hender. Bøyen og B. Ja, bøy deg i støvet for levende legender. Ned på kne, hei! Løft armene opp, jeg vil se deres hender. Jeg som B, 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 B. Og bøy deg i støvet for levende legender. Jeg ville ha lært kreftene og gått på filmskolen.